Surrøl idrettslag, det et breddeidrettslag som lokalisert i bydelen, eller Grenna, Surrøl I Lillehammer. Vi driver både sommer- og vinteridrett, fotball på, og terrengløp på sommer. Og vinter så har vi idrettsskole, allidrett. Vi har langrenn og kombinert og hopp. Vi et idrettslag I vekst, og vi har en veldig sånn tanke om at vi skal ha en sosial profil. Vi skal skape et godt miljø for grenene for alle, da. Og jobbe for å inkludere så godt vi kan gjennom lave kontingenter og I så stor grad vi klarer å unngå aktivitetsavgifter. Slik at det åpent for dem som ønsker det, uten at det skal være noe barriere økonomisk eller sosialt. Så har vi ideen om det der at flere idrettslagene har et sånt sosialt ansvar for å skape møteplasser I bydelen I Grenn. Noe som vi kanskje ser har litt vanskeligere for å gjøre I denne fremvekten av veldig mange særidrettslag, hvor man blir litt oppdelt. Og at vi har en større mulighet til å samle flere, både voksne og unger, innenfor vårt miljø. Da. Og på den måten lage tryggere rammer for alle som ønsker å være med. Historisk så vi jo tilbake til 1944, og vi har jo en del toppidrettsutøvere som har kommet ut av Surrøl sine rekker, og har det fortsatt. Og ideen vår jo da at bredde stor bredde skal gi enere, som vi har veldig lite fokus på spissing og framdriving av talenter I den forstand, men at gjennom at vi får mange til å være med videre, så ser vi at vi klarer å bygge opp og toppidrettsutøvere som ønsker å være en del av et miljø, og som nå gode forbilder for de nye ungene som kommer inn. Så har vi hatt, nå vi en stor utvikling. Vi bygger et nytt klubbhus, som vi kaller et aktivitetshus. Fordi det ikke helt tradisjonelt gamle klubbhuset som vi I gamle dager bruker til premieutdelinger og rent sånn klubbaktivitetsmessige arrangementer. Men det også være en samleplass for hele området. Gjerne med at vi klarer å skape møteplasser for dem som ikke driver aktiv idrett gjennom å ha fritidsaktiviteter. Og koble opp sosiale rammer rundt de aktivitetene vi selv har. Da. Med, sånn som vi har hatt I en par år, en kveldsmatprosjekt rettet mot ski, hvor vi har servert hver 14. dag tilberedt kveldsmat til alle ungene. Så vi har hatt 70-80 unger på kveldsmat. Som en super miljøskaping, og så hadde det vært en litt sånn kostholdstanke bak det, for det har vært kursing da, både foreldre og unger, for at det var hvordan lage enkelt sunn mat til kveldsmat og spise. Så vi prøver å bygge opp videre rundt det, og nå skal vi, signerte vi kontrakt med entreprenør som skal bygge en ny aktivitetspark rundt det her huset som startet denne uka her. Og så må det være en sånn variert aktivitetspark som har hovedvekt nå I trinn 1 på langrenn og sykkel. Det langrennskross da. Fordi vi ønsker å utvikle den nye type langrennsaktiviteter. Som jeg tror fenger de mindre, mye bredere. Og som blir et sånt veldig differensiert anlegg hvor alle skal klare å finne sin dosering, hopp eller kul som de mestre har lyst til å holde på med. Og forhåpentligvis vil det stimulere til egen aktivitet. Da. Og det som hovedmålet, vi har jo treninger en gang I uka for det minste, men hvis de stikker ned der og holder på selv, så det som det da vi oppnådd noe. I vår klubb så har vi ingen ansatte. Alt gjøres på dugnad. Og det jo noe som vi skal jobbe for å videreføre. En breddeklubb har ikke råd til å bruke over en halv million kroner på at noen skal administrere. Det vil være fryktelig mange dugnadstimer for å kunne rettferdiggjøre det. Så vi bygger vår organisasjon og vårt lag for å driftes med frivillige hender.
og gode samarbeidspartnere. Vi I medlemsvekst, så nå har vi vel drøyt 700 betalende medlemmer, fordelt på 150 aktive I langrenn, 150-60 på fotball, og rundt 60-70 på hopp og kombinert, og kanskje 100 på all idretten, sånn totalt sett. Da. Og så en stor overlapp her, for medlem som medlem, så deltar du på alt du vil, da, uten at det noe mer kostnad. At det jo det vi ønsker at folk, eller de ungene kan være med på eller alt. Det å være med som frivillig uten å ha tatt en utdanningsstige I regi av et forbund I en krets, snart sånn uglesett, og felle veldig mange interesserte, ressurssterke foreldre, og sånn at de feller fra. Så vår tanke jo her da, å prøve å utvikle en bærekraftig løsning hvor vi tar vare på de her folkene og utvikler de her folkene til å ønske å bidra I klubben for ungene sine og for seg selv, og gjerne videre, og så at man ikke får den her tanken at nå har mine unger sluttet, nå slutter jeg og nå skal jeg leve livet og løpe toppturer. Men at man kanskje heller gjennom en god karriere som støttespiller I idrettslaget ønsker å være med og bidra videre. Og ser det at idrettslaget vårt har en så stor sosial nytte faktor I nærmiljøet at man ønsker å være med og bygge det opp videre slik at videre generasjoner eller ungene til andre medlemmer også får være med på det samme.